Ok, Hallo. Wow. Hva skjer da? Trommehinne. Nei. Du-du-du-du-du. All right, vi skal spille Survival Games. Vi er tilbake med Survival Games. Survival Games er det vi spiller. Survival Games. Her. Restarting. Yes. Ok. Du-du-du. Eller skal vi kjøre... Nei, det var ingen... Kommer vi til en SK-104? Den er 424 på. Vi tar SK-104. Kom an! Woo! Det er større Go. sjanse for at vi vinner. Okay, skal vi si hva som skjedde i forrige episode? Ja, vi kan gjerne si det. Ok, i forrige episode eller, så snakket vi om at Daniel har vært en liten magnet i det siste og fått med seg masse views eller fans. Og han skjønte ikke helt hvorfor. Det skjønte først og fremst ikke jeg heller, for vi har ikke noe reklamert at vi skulle recorde. Men så viser det seg at Daniel har drevet og streama det vi har recorda. Og Ja, fordi fordi at jeg Minecraft har en Ja. streaming til Twitch-funksjon som Daniel har trykt på, uten at Daniel har vært klar over det. Så Ja, jeg har liksom før. hvis du faktisk ser denne episoden her og vet hva som skjer nå, så bare ikke spoil det til noen. Bare hysj. Hysj! Eller Men tidlig. Ja, men du kan ikke se denne episoden, for nå streamer jeg jo ikke. Nei, nå streamer du ikke. Men tidligere på så. Men uansett, vi synes det var veldig festlig, og jeg tror jeg aldri har hørt Daniel så forvirra i hele sitt liv. Han bare Hva er det som skjer nå? Og så bare Hæ? Nei, nå skjønner jeg ingenting. Og så bare Beklager, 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 beklager til alle som så på. Det var utrolig. Jeg vet ikke, Ja. det var Jeg bare sånn derre Wow. Jeg skjønte jo ingenting. Plutselig begynte liksom i hele forrige episode, hvis du ser hele Nei, du kan jo ikke det. Jo da. Nei, du får ikke det, for det er bare for meg, det. Stemmer det? Ok. For meg, i hvert fall hele forrige episode, streama jeg. Og i hele forrige episode så merka jeg at det var folk som kom innom og begynte å snakke, liksom. Og jeg bare Hæ? What is this? Og så ser jeg det står Twitch bak de og bare Hæ? Hva er det som skjer? Er det en egen Twitch-ting? Og så begynner Nightbot å liksom snakke til folk og bare 'Nei, du, ikke store bokstaver.' Jeg bare 'Hæ? Er Nightbot inni Hive? Er det en ny funksjon?' Og jeg bare 'Hæ?' Og så ser jeg, og så har jeg liksom sett ikonet oppe til høyre. Så får jeg et ikon når du streamer. Så ser det ut som det er liksom akkurat som du recorder på et kamera, liksom. Ja. Så jeg bare 'What?' Så fant du da ut ved å gå på Twitch og bare 'Nei, jeg streamer.' Jeg bare 'Hæ?' What?! Og det viser seg at knappen for streaming er på F6. Og det vil da si at når jeg har F5, som er ved siden av, så er det liksom å skifte perspektiv. Og når jeg da trykker på F6, så begynte jeg å streame. For jeg er utafor. Kjempemorsomt. Nei, men iallfall Vi er tilbake på Survival Games uten stream, bare recording. Jeg har med meg Daniel Lange. Vi skal bli MLG Pro. Vi har gått bra tidligere, og det har gått sånn OK opp og ned. Vi skal ikke teame med noen. Daniel, denne runden så skal vi ikke ta kiste. Vi skal springe ut bak her, opp trappa. Her. Ja. Det her er bestemt. Siden du nuba med streaminga, så skal jeg bestemme hva vi skal gjøre nå. Ja. Det her er også for Survival Games 4. Er laga ut også det Team Vareide. Så enda en Team Vareide-map. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go, MLG Pro! Let's get ready to So rumble! Rumble in the jungle. Are you ready for another Survival Games with Nyrex and Daniel? As they are rushing forward to become MLG Pro. This episode is sponsored by water, because water is cool. Jeg skal bli MLG Pro. We're gonna get MLG Pro on the way to victory, as we are Du, nå going har jeg en ting. outside Nå of the har jeg en ting. crane. Nå har jeg en ting. Nå har jeg Ja, en bra ting. jeg ser en chest der nede. Ja, ta den. Den fyren, den fyren! Gullsverd, Daniel! Gullsverd, Daniel! Gull... Ok, du vil ikke Nei! Nei, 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 nei! Du Han får ikke lov! snudde, han snudde, han snudde, han snudde. Han snudde. Han går etter meg, han går etter meg. Nei! Nei, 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 Tar nei, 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 nei! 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 Nyrex! Nyrex! Hvorfor har du forlatt meg? Nyrex! Vi var jo nesten brødre. Men har jeg tenkt det? Nei, fordi at jeg er usynlig og spekker deg. Oh. Oh,
Så mine damer og herrer, denne episoden handler om Daniel Lange. Og det jeg har tenkt til å foreslå nå er faktisk ganske kult, som jeg skulle si i sted. Control me, player. Yep. Ok, nei, jeg kan ikke kontrollere, men jeg kan spekke det. I am your robot. Yes, I can't control you. You are my robot. Du har en Stian 98 bak deg. Stian SS 98. Jeg tror han vil teame med deg. Join team. It's up to you. Team. My name is Snake. Okay, Stians. Okay. Let's team. Det jeg litt lyst til å gjøre da, hvis du ser på denne episoden her nå, så er det sånn at Daniel, han har fått seg en venn. Let's team, sier han. Og det jeg tenkte å gjøre nå, hvis Daniel... Eller nei, vi skal gjøre sånn at du kan skrive i kommentarfeltet under at Daniel skal gjøre en hel episode Survival Games som nordlending. Skal vi gjøre en hel episode Survival Games som nordlending? Ikke nå. Vi skal ha litt tilbakemelding i kommentarfeltet. Hvis du vil at Daniel skal gjøre det, så skriv du i kommentarfeltet etter episode. Pass deg, Daniel! Ah! Nei! Nei! Jeg fikk skrevet, jeg er fra, og så måtte jeg stikke! Ah! Okay, we're now running from everyone. Ok, bare spring du. Det går bra. Jeg vet, her oppe er kiste. Jeg bruker alltid gå opp her for å finne kiste. Ja, men det går bra. Han kan ikke se meg så høyt oppe uansett. Så her oppe er en plass er en kiste. I'm afraid to disappoint you, sir, that there is no chest. No, the chest is a lie! The chest My is... entire life, I've been believing this, Nyrex. Why have you forsaken me? Nå står jeg rett bak deg. Nå står jeg rett bak deg med kamera. You left me all alone. Oh, I've never been so sad before. Oi! Oh! I only broke my legs. This is fall damage. Ah, my legs! Ah! Okay. Okay. Okay, du har en kiste rett ned her. Ja, jeg tenkte jeg skulle ta den. Rettene. Du har den, og så har du kiste her. TNT! Baked potato! Og så har du den kiste her. Hvor da? Men ja, du... Men hvor er det du ser her nå? Åja, bak deg. Jeg har tatt den. Gå rett frem. Forsiktig. En til. Der ja, du ser den. Nei, det gjør jeg ikke. Litt til. Åja, der nede. Men kommer du da opp igjen da? Ja, men jeg faller ikke nær henne. Jeg må faktisk falle ned. Hvorfor må jeg falle ned? Ja, men det er bare et gjære. Det kommer du over. Sikker? Ja, du gjør det. Jeg gjør det. Ja, men det er noe du... Nei, den har tatt det. Ja, noen har vært her. Knabba det som er, tror jeg. Her er kiste her. En opp til venstre, to til høyre. Masse kister, men det er knabba det også. Så jeg er egentlig ganske dødsdømt. Det var to kister her oppe tidligere, skjønner du? Ok. Ok, det er 50 sekunder igjen til Arena Deathmatch, så vi kan egentlig trygt si at da... Kender du? Det kan gå bra, men det var en som hadde gull armor og greier, så... Ja, jeg tviler sterkt på at dette går bra, ass. Ja. Det er... Hvis noen lurer på hvorfor jeg springer etter Daniel, han ikke merker noe, så er det fordi jeg dør usynlig, så... Oi! Han har fått seg gullbukse! Men jeg ble nettopp poisonet av rå kylling, så det var jo superbra! Ok, 30 sekunder, 20 sekunder, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, enda mer! Nei, hvorfor går jeg bra? Ok, 3, 2, 1, yes! Ok, good luck. Okay, hvem er jeg skal ta ut? Oi. Da er vi inne i Arena Deathmatch, og Dan Lange er alle mot alle. Han får med seg Sky Rix HD, han er bak han. Hallo, jeg kommer til å bli død! Oi, hva skjer her? La de drepe hverandre. Klarer du å ta han? Jobb med saken! Oh, nei! Wow! Holy crap! Nei! Alright, vi tar den til siden de døde. Det var bare... Du var snart 10 minutter rundt eller sånt. Ja, ikke sant? Vi må jo få til det her. Ok, skal vi vote på... Survival Game 7! SG 7! Det der. Den har jo faktisk sett, blitt laget, så det kan hende at jeg vet litt hemmeligheter. Den er i hvert fall inspirert av Bioshock Infinite. Det kanskje her er kult. Ok. Feel that sausage in your mouth, boy! Det var brødskive. Ja, det er noen kaller det brødskive også. Det var faktisk ristet brød med jordbærsyltetøy på. Noen liker ristet brød, hvis du skjønner det er morrabrød.
Skal vi bare go for it? Rister i morgen, brød. Ja, jeg tar plattformen til min rett bak her, og så hopper jeg over til ved høyre. Det fikser vi. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every day and night. Night and day, takk, men ok. Fly my wings and fly away. Nei, Marius! Du døde igjen, du! Du døde igjen, du! Hva er det for noe? Det her er dårlig! Men det går bra. I fall in shame. Why? What are you doing? Jeg ble slått når jeg skulle ta plattformen. Hvorfor får jeg ikke spise? Ja, det er sånn at jeg har fullt liv. Burp! Ja, så det her er en ny runde med at jeg spekket denne lange. I'm gonna become MLG Pro, I swear. So, you're watching me now, live, or actually on YouTube, in 4 weeks. But you know, it's the same thing, isn't it? Du har mye folk rundt deg. Du har en foran deg, og så har du et foran deg. Angels. Hva er det du finner? Du, ta det, kom hit da. Nei, ok. Jeg er Daniel som MC. Hallo, Daniel som MC. Ok, hvem er det som er der oppe? Vi må jo få til noe. Ja, Nyrex, what am I gonna do today? Jeg vet ikke. Ta plattformen over her. Ok. Det var ikke smart! Gå bort! Hvor er det noen? Hopper opp! Wow! Jeg fikk veldig mye kult her, så det var faktisk super awesome. De plattformene er litt sånn, du trenger litt skills, skjønner du? For hvis du gjør en feil, så havner så, du helt... Så havner du i døden akkurat som ny. No. In shame. Er det en... Gå tilbake. Og så er det en... Er det tilbake? Ja, opp her. Er det? Oi, det er en nice catch. Det er steinsvær, så nå legger jeg faktisk... Vet du hva? Jeg ligger faktisk kjempebra an til å faktisk komme meg en plass i dag. Du ligger faktisk kjempebra an til å faktisk vinne denne runden, fordi jeg ikke er med. NEI! What? Jeg jinxa den! Famous last words. Famous last words. Nei, men vet du hva? Jeg tror vi bare... Vi kaller det her episode of fail. Jeg vet ikke helt det. Of fame, fail, jeg vet ikke. Gud. Ja. Vi har i hvert fall fått gjort mye i dag. Vi har fått lært mye i dag. Nå vet jeg ikke hvor du ble, men ja. Huh? Daniel? Jeg er to sek bare. En, to. Sånn, hub. Der, vet du. Halla, hva skjer da? Hvor er du? Der er du. Hei, du. Hvor er du? Hvor er du? Der er du. Du får stå på din faste posisjon, da. Ja, jeg står på min faste posisjon. Halla, hva skjer da? Inni hjørnet. Shame. Ja. Nei, men altså, vi som han sa da, altså, vi kan ta noen lærdom av det i denne episoden her. Vi er nødt til å følge litt bedre med, og de plattformene, de er ikke til å stole på. Jo, vi bare øver oss mye mer, da. Ja, vi skal øve oss mye mer. Men, ja, det går bra. Tusen takk for at du så på. Gjerne gi en tommel opp. Gjerne besøk Daniel Langer Place. Gjerne trykk subscribe hvis du har lyst til det. Vi kommer antagelig til å komme med mer episode etter hvert. Så bare følg med. Ja! Ja, vi er... Hepp og hopp! Hepp og hopp!